for Telenor i fylket. Så skal vi møte Kurt Nilsen, som snart skal ut på en 3 måneder lang konsertturné. Han starter Ibsenhuset i Skien 2. mars, og senere skal han videre til både Drammen og Horten for å spille. Han ønsker å få større frihet på scenen. Derfor velger han nå å spille akustisk, og det er kontrasjangeren Kurt Nilsen helst vil gjøre når han nå skal ut med en landsomfattende turné som starter i begynnelsen av mars i Skien. When I was a rooster, you're rambling around on a road of sand. I use a rope. Mange andre nå de siste 20 år, så var jeg på tur med han lue guttene og vil vel egentlig ut og gjøre det jeg egentlig alltid har drevet med, det er å drive musikk på egen hånd. Men jeg har aldri fått vist kanskje det lydtype lydbildet før, det akustiske, og det har jeg gledet meg for veldig lenge. Og så jeg blir litt sånn annen setting når folk, det er liksom 7:30 på kveld, ikke 10:30, og taket holder ikke på å revne liksom, og det. Det er plutselig en tirsdag i stedet for en lørdag, og det er veldig godt da. Det er veldig godt å kunne mindre stoffasje og så mer musikk egentlig. Det er mye mer, det er der jeg liker å være hjemme. Start rolling.